11 år gamle Sofia hadde sitt livs tøffeste kamp i fjor, da hun ble rammet av kreft. Det første både mamma og Sofie bestemte seg for etter den dramatiske beskjeden, var at nå ville de gjøre noe for å hjelpe andre. Sofie, fortell meg, altså du sitter og lager armbånd. Hvordan kom du på det? Jeg var på overnatting hos venninnen min i Stavanger, og så ville hun lære meg å lage det. Så da lærte hun meg det, og så spurte jeg om jeg kunne være med det, og så lage det, fordi at hun skulle selge det, så ville jeg det, så da begynte vi. For hvert armbånd Sofie lager, sender hun hele summen på 75 kroner til Barnekreftforeningen Øremerket forskning. Nå har hun ventelister på bestilling. Det er jo ikke alle som blir frisk. Og med å samle inn penger, da, så kan det hjelpe på at andre blir friske når de forsker på det. Hvordan har salget gått? Det har gått veldig bra. Egentlig er det sånn at det er ventelister nå. Fortell litt om det. Hvor mange står på ventelister? Vi har 3 lister, så da har vi begynt med de som har bestilt først. Jeg er bare dritstolt. Jeg synes hun er sjelden, og Ida som sitter oppe i Sandnes og gjør samme jobben. Altså, de er 2 jenter som møttes på Haukeland, og som klikker og er kjempegode venner. Og jeg tror alltid de kommer til å være kjempegode venner. Er veldig like i sinn og empati for andre enn seg selv. Sykehusklovnene gir mange syke barn bedre dager. Sofia har også hjulpet deg å hjelpe andre. Vi var det sånn at vi ville ha noe annet å tenke på, så da startet vi innsamling for sykehusklovnene, og da kunne de som ville gi penger. Så da når vi hadde samlet inn 31 000, så dro vi på sykehuset oppe i Bergen, og så gikk vi på leketerapien, og så gjemte vi den, vi fikk en sånn sjekk, og så gjemte vi den bak en sånn maleri på leketerapien, så skulle de ha tampen brenner. Hvordan har dere det nå? Jeg har det bedre. Jeg gikk vel inn for en krasjlanding når vi var ferdige, eller Sofie var ferdige. Når det gikk opp for meg hva vi hadde vært igjennom. For jeg har som sagt gått inn i bobla og bare gått i kampmodus og tenkt, nå må vi være positive og fokusere på positive ting. Så ser jeg jo at vi har levd med kniven på strupen i et år. Men det gikk jo bra. Bra. Er det ok når mamma blir litt lei seg? Du vil huske å være glad. Vi er veldig takknemlige. Sant? Ja. Tenk på noe løye da.